Jeg heter Marte og studerer utøvende klassisk sang her i Bergen. Dersom du ønsker å studere noe kreativt eller har et kunstnerisk talent, så er det en rekke utdanningsmuligheter du kan gi deg ut på. For eksempel kan du studere design og velge fordypning enten i visuell kommunikasjon eller i møbel- og interiørdesign. Det er mulig å studere kunsthistorie eller community arts. For deg som er interessert i musikk og drama, er det flere studieprogram du kan delta i, som drama og anvendt teater, music business, musikkterapi eller faglærer i musikk. Og for deg som har en liten kreativ gründer i magen, så kan en utdannelse i entreprenørskap være veien å gå. Og du kan lære om hvordan du kan starte din egen bedrift. Kreative yrker krever gjerne at du er god til å arbeide selvstendig. Det er mye øving, perioder med intensivt arbeid, og du må være god til å formidle. Som musiker, dramatiker og kunstner kan du bli jobbende som selvstendig næringsdrivende og freelancer. Og det krever at du har et stort engasjement for faget. Men det viktigste av alt er selvfølgelig dine kunstneriske, kreative og estetiske evner og et brennende ønske om å skape opplevelser. Det beste med min fagretning er at jeg selv kan legge opp dagen min og fylle den med mange forskjellige ting. Trening er en del av studiet, så har jeg trent en time, har jeg også øvd en time. Går jeg på konsert på kvelden, er det også en del av min studiehverdag. Her i Bergen har jeg fått muligheter til å fylle studiet mitt med konserter i alle mulige sjangre over hele byen. Og på grunn av alle studentorganisasjonene er det også lett å finne venner fra alle fakultet og skoler, så man får også andre impulser, og det har vært viktig for meg.